Gerhard Munthe, Eventyrlige interiører, er en utstilling fra Nasjonalmuseet laget for å sende rundt i landet til gallerinettverket. Her i Stamsund viser vi utstillingen i 9 uker, og vi inviterer til et møte med Norges første industridesigner, og også en fantastisk landskapsmaler, en kunsthåndverker, en veldig mangfoldig kunstner. Da jeg pakket opp disse bildene, så synes jeg det lignet mest på en frimerkesamling. De var så små. Men grunnen til at de er så små, det er at de er nøyaktig størrelsen som utkastet som Gerhard Munthe laget når han skulle foreslå for regjeringen at han skulle utsmykke hele Håkonshallen. For først fikk han nemlig tilbud om å lage glassmalerier i 1903. Og det var jo et ærefullt oppdrag å lage kanskje 40 glassmalerier til en middelalderbygning, som til og med var et slott. Men Gerhard Munthe sa nei, takk. Hvis jeg skal gjøre noe der, så skal jeg gjøre alt. Og det betød Christina Friesen blant annet. Han skulle male vegger, tak, lage møbler, gjøre den til et skikkelig gesamtkunstverk. Og da sa regjeringen at nei, dessverre, det har vi ikke penger til. Og så gikk det da 7 år før Gerhard Munthe allikevel fikk det til. Da hadde han også fått noen lokale sponsorer til å delta i jobben med å få det til. Og da fikk han også fullfinansiering for resten. Dette er det mest kjente og største verket til Gerhard Munthe. Han arbeidet med det i 6 år og 7 år på forhånd med planlegging. Og han hadde også mange håndverkere til å hjelpe seg. Her ville han gjenskape storheten i dette gamle slottet. Denne stolen heter Eventyrstolen og representerer Munthes fantasi ute i møbelverdenen. Han laget dette til Holmenkollen Turisthotell, hvor han skulle ha et helt værelse med eventyrfigurer. Og inspirasjon fra Afrika, Egypt og Japan er åpenbare her, med asymmetrien og også de afrikanske elementene. Gerhard Munthe ble født i 1849 på Elverum, i en stor familie. Hans far var lege, og til sammen hadde de 13 barn. Han flyttet tidlig til Oslo og begynte på malerskole i Kristiania. Først tegneskole, Ekebergs tegneskole, og så malerskole. Og selv om han opprinnelig hadde tenkt å bli lege, så valgte han da kunsten seg. Dette er et av hans mest kjente verk, som var med på den store utstillingen hvor han egentlig slo gjennom som kunstner. I 1893 hadde han en stor utstilling både i Kristiania og i København, hvor eventyrmotiver, akvareller, var vist. Dette heter Trollebotten, og viser eventyrverdenen sånn som han så det. Han var veldig opptatt av norske folkeeventyr og gammel historie, og formidlet dette i disse fargerike akvarellene. Gerhard Munthe var interessert i alt mulig. Han lagde vevnader, tapeter, men også veldig mange bøker. Han var veldig flink med kalligrafi og tegning. Han hadde en blomstrende fantasi, og hans tegneserier er helt vanvittige. Man skulle se for seg norske dataserier med spill bygd på figurene til Gerhard Munthe. Det er ganske sjokkerende ting, ofte med høyt voldsnivå, og også veldig humoristisk. Gerhard Munthes kunst har noe å gi oss alle. Du kan se utstillingen på Galleri 2, og snart er den på et galleri eller et museum nær deg. Du kan også se på nettet, og Nasjonalmuseets tilbud til hele landet vokser. Og når det er stengt i Oslo, kan du se kunst mange andre steder.